Hver dag vasker vi tonnevis med klær. Vi er arbeiderne som sørger for livsviktig hygiene på sykehus og gamlehjem. Vi vasker arbeidstøyet til både olje- og landbasert industri, og sengetøy og arbeidstøy til hoteller og restauranter. Du legger kanskje ikke merke til oss, men vi er faktisk en av Norges viktigste yrkesgrupper. Vi som er ansatt i vask og rens er ikke lenger fornøyd. Til tross for den viktige jobben vi gjør, har vi blitt hengende etter lønnsmessig i over 30 år. Og i høsten 2014 sa vi til slutt at nok er nok, og gjennomførte en historisk streik for å få skikkelig lønns- og arbeidsvilkår i bransjen vår. Streiken ble stoppet av den blå-blå regjeringen etter bare 3 dager. Og når Norge ikke kan klare seg mer enn 3 dager uten oss, føles det desto mer urettferdig å ikke skulle få mer enn 86% av gjennomsnittslønn for den jobben vi gjør. En av Norges viktigste yrkesgrupper streiket for en lønn det går an å leve av. Fordi vi er stolt av det arbeidet vi gjør. Vi holder hjulene i gang. Og uten oss stopper Helse-Norge, hoteller, restauranter, industrien og oljevirksomheter på norsk sokkel. Er du en av oss? Bli med i fagforeningen Industri Energi. Det handler om å bli hørt, og det gjelder å stå sammen. Sammen kan vi jobbe for lønnsløft og bedre arbeidsvilkår. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk.